Ok. Tenkte på at jeg skulle gå lenge innover i denne episoden her da. Håper egentlig at jeg vet hvor jeg skal gå for å komme meg tilbake da. Ja, det fotspor, så da kan jeg følge den. Det der vil jeg ikke. Det sånne tornebuske. Da går jeg heller denne veien. Der tornebuske. Da skal jeg unngå den. Oi, yes. Etter at jeg slutta med å filme game og sånne ting. Eller, hvis jeg gamer, så gamer jeg kun for mors skyld. Ikke for å glede noen andre, for jeg ikke stolt av å vise det såkalte skills i Space World, som det heter da. Eller cyberspace. Jeg ikke sånn interessert i gaming lenger som jeg var før. Så hvis jeg spiller, så det kun for mors skyld. Ikke noe annet. Så det ikke helt bra å få game for mye heller. Det var en årsak til at forholdet gikk som det gikk. Så at eksen fikk nok. Ja. Nå har jeg tullet meg litt. Ja, jeg får gå inn her. Å, jøss. Yes. Det knekker når jeg tar på det. Å, ikke inn der, nei, av. Jeg skal ikke si hvor det er smalt. Det vil bare skrive med deg uansett. Ok, hvor skal vi gå? Ok. Vi går her, vi. Oh, wow. Yes! Der var det dypt. Ok. Får du komme meg lenge opp nå, da. Oh, wow. Oi, oh, yes. Oi. Jeg venter å lure om jeg skal stupe bakover nå. Må bare filme hva jeg kunne ha falt opp på. Ikke så veldig godt å få en sånn en i bakhuret. Oi. Se her sånn. Ja, ja. Er det normalt å ha så stor fot? Nei. Yes! Hva er dette for noe? Hva er det dette har vært? Sånn gammel bod, eller? Eller hytte? Nei. Folke speaking, så kunne det vært sånn hytte som har falt av det her sånn, og sånn nei, og så bare blitt ødelagt. Ja, det ser sånn ut, for det sitter jo en del der. Det sitter en del der borte. Det sitter en del der sånn. Og så ser det ut sånn, nei, eller... Nei. Men jo, det stemmer at det... Det må ha vært en tegning hit. Det må ha vært den sværen. Vent nå litt. Her er det noe. Ja. Her sånn sitter det også en del. Av en tegning hit, så den må ha vært giga. Ja, for det sitter jo her sånn også. En del.
Ja vel. Så da lurer jeg litt på hva som har skjedd her. Jeg er fortsatt i samme skauen som da jeg stilte det spørsmålet. Det hadde vært spennende at jeg kunne fått vite hva som har skjedd her sånn. Ja. Føler nesten... Wow! Ok, vil du bare fått noen busker i bak huet da? Hva skjedde? Oi. Okay. Yes, det var faktisk litt interessant, akkurat denne her sånn. Med at det har vært en gang i tiden til en hit her sånn. Yes. Denne episoden kan vi kalle for en hit. En sjuk gåte da. Jep, da får vi se lenge bort her. Kanskje det er noe annet. En vanlig hus som har gått i sammen. Nei, bare til det. Kanskje det er noe inni. Akkurat sammen i Minecraft. Nei, bare til det nå. Det er så ikke så veldig næringsenklet her, så... Ja. Men, før jeg stopper opptaket nå, så er jeg glad for alle de likes'a som jeg har fått på Soppeboble-episode-tenning. Det er jeg takknemlig for. Tusen takk. Også de nye abonnementen. De nye som abonnerer på meg. Tusen hjertelig takk for deg. Det er koselig deg. Og var det noe mer da? Jo, de nye som har kommentert på de videoene som det er blitt kommentert på. Tusen takk for deg. Og tusen hjertelig. Jep, det er alltid høflig og hyggelig. Må være det. Jep. Ha en fin dag. Så kommer det flere episoder. Vistmus i Villmarka. Hei hei.